Den här gården här, den vart köpt av släkten våres i 1830. Så den har varit här i vi har varit här i 190 år då. Släkten då. Det har vi varit. Och det är 475 mål med dyrke och garn idag och så är det 16700 mål med skog. Så och det är ju stort sett det er dyrke 200 mål da, på 70-talet. Det har det gjort. Och nå forpakter vi och så driver vi ett samarbete med en annan så nå är vi uppe i 1400 mål som vi driver och kör då. Och nu är det våren. Nå er det våren. Litt kaldt, men det blir litt varmere. Nå har vi jo snevret det litt inn til å kjøre bygg og havrebære. Vi har jo drevet med hvete og rug og poteter, men ettersom vi driver med gravmaskiner og skogsmaskiner ved siden av, så blir tida litt knapp. Og da må vi gjøre at det her litt mer effektivt og så bruke tida vår på navnet. Vi kjører litt forskjellige ting om høsten, så noe ligger i stubb, og noe pløyer vi, og noe kjører vi lemken på, og stubbharver det. Så det kommer litt an på forskjellige jordsmonn og slike ting vi har. Da. Så og det som ligger i stubb, det er mye tung jord som vi pløyer da, til våren for å få luften litt mer. Men vi har jo pløyd mye før jeg har gjort det, og vi hadde noen år vi bare kjørte stubbharving også, så prøv det også. Men da sliter du litt mer med ugrasset da, du gjør det. Men det som er riktig ene året er ikke riktig andre året. Så han råker aldri 100%. Jeg får beskrive litt av jordsmonn, og du forklarer at det er litt ulike jordarter. Ja, det er sandig silt. Mest sandig silt. Det er det. Det ligger jo i bredden med Glomma, og det er sier seg selv at det er gammel elvspøtten, og det er mye sand i det, og noe er veldig kvabbholdig også. Men den beste jorda er jo som regel rundt Garda, for der er den korteste veien, og så kjører kumøkka i gamle dager. Og kvabb, det er silt? Ja, det er silt. Det er kvabb, den går tælan sent i. Den sitter lenge. Så nei, den er litt kjekamera da. Kommer du på et snitt over 500 kilo, så skal du vel egentlig være for så vidt fornøyd med ned, da. Under så er du ikke fornøyd, og over så blir du fornøyd. Hvordan er det du investerer og gjørsler til en sånn avling? Ja, vi tredeler gjørslinga. Så vi kjører en ca. 30 kilo med fullgjørsel nå da vi sår, og så nå om en 3-4 uker, så innen 4 uker da, helst. På tredje uka, så da det kommer opp at, så dusjer vi på litt ærlig, så rundt 25 kilo tæl med full gjørsel, og så tar vi noe kan 27 eller ikke noe på rundt 10 kilo til slutt. Det kommer an på hvordan sesongen er. Er det mye regn, så må du gjørsle litt mer, og blir det en tørkesommer, så kan du holde litt på gjørsla. Innledningsvis så snakket du om at det er mye skau til gården, men det, historien så har det jo vært eid mye mer skog, også utenlands? Ja, det forfedre av dem drev og investerte fælt på 1870-tallet. De reiste til Finland og kjøpte skog. Og hadde kjøpt, det var jo 8 karer til dem som dro på et spleiselag borti der og kjøpte 1,2 millioner mål med skog. Og hvordan endte det til slutt? Nei, det ble jo solgt da, for det første verdenskrig da var de redd da, vet du, for at de skulle miste dette borti der. Og da ble det solgt. Det ble det. Han prøvde å berge pengene sine. Og så bygningene på tunet er jo relativt gamle, men det har skjedd mye historie her også. Det er det gjort. Låven brant jo i 27, så den ble satt opp etter det. Men noen av seg husene her, de er jo mye eldre. De er jo ja, hovedbindingen, jeg har jo bilder til den og sidebindingen og slike ting som viser at det sto jo ganske slik i 1850 i hvert fall. Så de er gamle, men det er jo gjort mye med dem etter tiden, så har de gjort det. Ja, det er jo modernisert, men det er mye porter og det er mye lagerplass. Og ja, må jo. Det er litt utfordrende. Loven ble bygd i 27 og ble bygd for hest.
Og nå er det jo altså, hesten har vært litt større, så da må den jo lage litt porter. Ja, forklare, altså, du investerte i en del hestekrefter siste året. Ja, vi har vært en par klasser. Det ble det. Denne der er jo på 450 hester, den går jo godt. Så har vi 660 da, så er vi på 205, så det... Han blir jo litt moped i forhold til denne der da, men... Det er jo det er litt overkill det der, det er jo det da, men det er jo... Det er jo lettvint da, det går jo lett i bakka. Hva er det du bruker traktor til? Ja, denne går jo i brøyting på vinteren, og... Også... Flytter jeg litt gravmaskiner og noen skogsmaskiner med den innimellom da. Jeg har gjort det. Litt internt så gjør vi det. Og så bruker vi den nå i øynene da, og så blir den vi brukt til høsten da, litt grann. Det er ikke mange dager han går, men... Hvorfor ble det Klas? Det har vel seg sånn at... ja, Døk har jo en selger som heter Lons Bjørnstad, han kjenner jeg veldig godt. Og da har jeg vel... Vi har handlet mye til brødre Bjørnstad i gamle dager. Og så da Rolf begynte på Lena Maskin på Våler, så da ble det til at da ble det både Klas Trøsker og da ble det Klas Traktorer. Og så er det bra, ja, bra service. De stiller opp. De gjør det. Det er jeg fornøyd med. Og hva er inntrykket av maskinene? Hvor mye har du har kjørt noen timer med det? Jeg har kjørt noen timer med det, men jeg har gjort det. Dette fungerer bra, det. Det har gjort det, altså. Det er fine doninger. Du rekker jo å kjøre en del andre doninger også. Skogsmaskiner så får noen timer. Da blir det noen kjøretimer. Vi har en lastbærer da, som er 1,5 år gammel. Det har gått snart 5000 timer, så det blir noen timer. Gjør det. Hvordan synes du komforten i disse traktorene her? Den synes jeg er bra. Det er veldig bra komfort til dem. Fin å kjøre. Egentlig så vil jeg nesten si 660 er bedre å kjøre etter veien enn 960, for du blir sittende som så mye høyere, så det virker litt mer, ja, veien virker smalere, og 660 er jo helt nydelig å kjøre. Ja, den Lemken-harva, den har jo sett noen brosjyrer på, sett noen YouTuber og filmer og litt sånt nå, og så hadde det seg at Rolf hadde jo noen av det der tilgjengelig da. Og da var det så vi så på den, og vi så jo, jeg prøvde en 3-metering da. Men så var det da en 5-metering. Og det krever litt hester også, å dra dette der. Nei, nå kjører vi ikke så fryktelig djupt. Vi ligger på sånn snøve omtrent 10 cm nå. Men er det løst ifra før, da, så blir det jo litt løsere. Da. Men er det hardt, så... Men denne der kan du kjøre virkelig tøft hvis du vil det. Det blir ordentlig svart etter det. Og så når høsten kommer, da har du investert i din første bakketresker. Ja, det blir 3 år nå til høsten. Det var en Klas Lexion Montana 630. Det var, jeg hadde jo noen nyhollander før det da, 3 stykker før det. Men det var jo utrolig fin maskin, den Lexion altså. Å kjøre Montana, det er helt nydelig. Ja, for selv om det er relativt flatt landskap her, så er det litt kupert allikevel. Ja, vi har noen bakker, vi har noen skråninger og bakker, og det er litt utfordrende å trøske da. Og skal du stå opp i bakka og snu, og da er det helt nydelig å sitte helt vannrett. Da. Du bør ikke være redd for at du har nesten full tank, og det er skakt. Det er ikke noe moro. Du har bra med hjelp i våren da. Ja, de er litt ivrige til å kjøre, så da får de bruke unga litt. Så lenge de synes det er moro å være med, så må de få lov til å slippe til litt. Kjøre. Det begynner som regel litt før han har lov, da, men... Det er jo... Det er sommeren... Det liksom er litt travelt, da. Da må jeg hoppetur litt i skogen. Jeg kan ikke sitte i skogsmaskinen hver dag, da. Det har jeg ikke tid til. Så da må jeg være her og... passe på åkeren litt, og det er jo noe vedlikehold på garn, så da må man drive litt med det, og så...
Men da har jeg to mann da, som kjører av seg maskinen. Da. Så da, da går det til seg selv. Og så på vinteren, da det, landbruket er over, da, da er det jo egentlig, da er vi tre mann da, som kjører. Og da, da, derfor det blir det så mye timer på seg maskinen og kjører litt skift. Vet du, så. Men hva er det som inspirerer deg til å drive som gårdbruker? Nei, det... Dette har du egentlig fått inn med morsmjølka, det, fra jeg var liten. Du satt og hang på en nøffel bort på jordet. Det begynte tidlig, det gjorde det. Naboen lurte på om vi, det var fjernstyrte traktorer her, for han så ingen sjåfør. Hvordan ser våronene ut fremover for deg nå? Ja, jeg regner med det at hvis det værrota her holder nå, så... Er vi vel i mål, regner med på onsdagskvelden, tenker jeg. Så en par dager til. Vi så jo med to maskiner nå, da, så det, da, vet du, da går det unna. Det strekker seg jo en, noen kilometer lenger ut her, og da er han kompanjongen helt til. Og han begynner å så der, og så begynner jeg her oppe, og så samles, møtes vi på et eller annet tidspunkt, enten litt søpær eller litt nordpær, og så blir vi ferdige. Da, da sår dette så fort, så det, det går med to maskiner. Og så er det jo det som er fint med den, det samarbeidet, det er jo at det, da har du en til å kjøre unna køen om høsten, og så en trøsker, og da får du gå maksimalt hele tiden. Da det er føre for det, da. Ja, men bra, da får du lykke til minnespurten. Jo, takk.